Nå kommer vi i sola nå. Ja, Ja, det det skal ser sånn ut. komme ut på. Det ser ut som å... Ja, kanskje han får bra vær, de som skal på Donna i dag. Ja, er det noen kjent det? Nei. For vi var før da, og da var det veldig fint. Ja, akkurat. Men i går, da... Da måtte det være sult. Ja, hva tid begynte han? Det regnet sånn i pulja. Ja. Jeg har ikke vært bort på der inne. Det var fin forestilling. Det var sånn fin forestilling. Ja, det var det, ja. Og musikken var så fin. Det var det, sikkert også. Må bare ha gått med klær på seg. Ja, vi har også gått med klær. Vi er helt på svettet oss, Jarl. Og sult, ja. Og Nina måtte ta av seg jumper nå til slutt. Ja, vi hadde på oss gått med klær, og så hadde vi regndress utenpå. Å ja. I tilfelle det kom igjen. Ja, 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 ja. Men det var ikke en droppa som kom. Nei. Så, ikke mens vi var over, både før og etter. Ja, og sult igjen, ja. Men under forestillingen var det ikke folk da. Ja, men det var ikke fullt. Nei. Det var det ikke. Jeg vet ikke hvordan det var i går, da. Kjørte du med bil, ja? Nei, jeg med buss. Bussene går, det var sikkert 15-20 busser, vet du. Ja. Så kjørte stanselig, uten klokkslett. Sult igjen, ja. Så vi stod på Sandhansøen, og de kom over og satt. Altså bilen opp med garasjen, så, og så gikk de på Sandhansøen, og når vi kom tilbake så gikk de av der og kjørte hjem. Ja. Du fikk ikke lov å kjøre med bilen.